Den 13. august skal Skager 660 på båtutstilling I Aarhus I Danmark. Vi kunne selvfølgelig tatt fergen, men det har vi jo gjort så mange ganger før. Skagers sjødyktighet gjør at vi kan dra til Danmark på den gode gamle måten, til sjøs. I en åpen snekke krysser vi Skagerrak, og ute på det åpne hav skal båtens ferdigheter testes I vær og vind. Første stopp Skagen, før vi tar fatt på siste etappe til messen I Aarhus. Vi gir deg live oppdateringer fra start til slutt. Følg med på skagerbåt.no.